Ja, hva faen er det du vil, da? Ja, god morgen. God morgen. Ja, hva er det du vil? Nei, den kaffen min, jeg har sånn kaffemaskin, og jeg får ikke den til å fungere, så har jeg noe pulverkaffe å låne. Er du dum, eller? Eller er du bare bonde, kanskje? Hvis du ikke får til den kaffemaskinen, da kan du dra tilbake til bondelandet, ass. Hei. Jeg skulle ha en kopp kaffe. Ja, hva slags kaffe vil du ha? Hva mener jeg? Det er bare en type kaffe. Nei, vi har masse kaffe. Vi har americano og cappuccino og latte og frappe og con panna. Og så kan du velge om du vil ha enkel eller dobbelt shot, og så kan du eventuelt få med sirup. Og så har vi også ismokka og vannmokka.